Det her han Sivert. Han har en båt, og han vil skape en opplevelsesbedrift som han kan leve godt av. Men har han rett produkt til rett pris? Han Sivert har mange utgifter. Han skal betale lønn, skatt og moms. Båten må holdes ved like, den trenger drivstoff, og den må forsikres. Og for å få fart på businessen, må han Sivert markedsføre tilbudet sitt. Hvor mye må han tjene, hvor mange gjester trenger han, og hva skal de betale? Han Sivert regner først ut at han må ha minst 4 gjester per tur som betaler 900 kroner hver, men innser snart at han må ta mer for å få opp lønnsomheten. Med et belegg på 8 gjester per tur, så ser det bedre ut. Og får han ikke solgt alle plassene, så selger han restplasser. Hvordan blir kalkylen da? Produksjonskostnadene tar mestparten av kaka. Salgsleddet skal også ha sett. Det blir for lite igjen til markedsføring, og driftsmarginen blir alt for knapp. Det er jo her han skal hente fortjenesten sin, og sikre at han har nok å gå på. For han Sivert får neppe fylt båten sin hver eneste dag. Vær og sesong spiller inn. Ansatte kan bli syke på kort varsel. Kronekursen kan gi endringer i markedet, og plutselig sitter gjestene hans askefast. Så, hvordan kan han Sivert øke driftsmarginen? Han må høyne prisen. Da gjelder det å posisjonere seg og få tak i de rette gjestene. Han Sivert finner etter hvert sin nisje og skrur opp prisen til 1500 kroner per person. Da ser det straks bedre ut. Kostnadene dominerer ikke lenger kalkyl, og driftsmarginen er langt sunnere. Han Sivert er på vei mot en robust og lønnsom bedrift for seg og sine ansatte.